Da er det klart for en helt ny spalte her i julekalenderen, hvor gjesten skal kysse programlederen. Er du klar? Ferdig. Gå. Bare vent, nå, det er litt flaut, men jeg har ikke gjort det før, så må jeg være litt forsiktig. Er det ikke noe, kan det ikke bli veldig vondt? Var det det? Er det over, var det alt? Ja, det var det. Det er typisk, jeg har hørt at det er veldig vanlig at man blir fort ferdig første gangen. Da er det klart for aller siste spalte, hvor vi skal få se gjesten naken. Men det er dessverre bare i dorullversjon.